Ja, ja, Viggo, var det du som vant den Lada i Rødfoss-lotteriet? Jo. Gjorde du det? Ja, det var andre premie da. Andre premie? Ja. Spisepremien da? Første premien, det var fruktkøl. Så var det Ladaen på Rødfoss som gikk fortest da? Jo. Ja, gikk på 14 der. Ja, nåssig. Var meg, ja. Ha, kan glise over det. Jeg fikk kvinnfolk på Ladaen min. Ja. På panseret. Nei. Jo. Jeg husker ikke alle med navnet enda, ja. Hvor er det? Ja. Lada 1300.